navnet er Halvdan Hauksbakken. Jeg kan bare si to ord om meg selv. Jeg er her i kraft av at jeg er ansatt ved Institutt for sosiologi og statsvitenskap ved NTNU, og at jeg har vært prosjektleder for noe som heter NTNU MOOC, som har vært det jeg vil kalle et institusjonelt initiativ ved NTNU for å bygge opp kompetanse på MOOC eller / nettundervisning. Og som en del av mitt postdoc-prosjekt, vil jeg på en måte kalle det, så valgte jeg å gjøre en litt annen vri enn kun å publisere vitenskapelige tidsskrifter. Jeg valgte å lage en MOOC. Litt om bakgrunnen min. Noen sier at jeg er nettpedagog. Det er veldig hyggelig å bli tilskrevet den yrkestittelen der. Men faktum er at jeg kommer fra en forskningstradisjon, vil jeg nesten kalle det. Jeg er en skriver, og har jobbet med skole og utdanning, høyere utdanning de siste 15 årene, og de siste cirka 10 årene da, ved NTNU, hvor digitalisering da har vært arbeidsområdet. Og i 2016 så disputerte jeg med en doktoravhandling som ser sånn ut. Og jeg valgte å gjøre det som man ikke egentlig burde gjøre som forsker, det at jeg skrev en monografi. Og jeg kommer da fra en forskningstradisjon hvor man har mye det som heter thick description, som man kontekstualiserer. Bakgrunnen min er i antropologi og sosiologi. Og man liker å gjøre pløye ned i materien. Og denne avhandlingen her er på ca. 400 sider, og han er så tjukk, hvis du klarer å se det her. Og det er jo klart at i forhold til hvordan du skal spre din kunnskap til noen andre som forstår det, som ikke på det mestrer forskningsspråket, så har man en liten utfordring. Og det er lite tvilsomt at jeg klarer å få denne tjukke lefsa her ned i 8000 ord. Så da kom jeg på ideen, hvorfor ikke lage en MOOC? Fordi nå skal jeg da dele skjerm. Mens Microsoft driver og jobber, så var tankegangen da at jeg møtte på en ny problemstilling som prosjektleder ved NTNU MOOC. Fordi en del undervisere kommer til oss, og så spør de hvordan skal man da på en måte brekke om enten et undervisningsopplegg til et nettundervisningsbasert opplegg. Det jeg da, ok, nå er vi inne i presentasjonen her, men i hvert fall det jeg gjorde var at jeg gjorde et feltarbeid i et klasserom i cirka 8 måneder. Og det ble denne avhandlingen her, Using Social Media, The Inside Out. Og jeg tenkte det at pokker eller, det må jo går jo an å gå den tradisjonelle veien med forskningsformidling, og det er jo selvfølgelig å gå til et forlag. Og jeg gikk til et forlag som da syntes ideen egentlig var god, men det gikk ikke helt inn for deres prioriteringsområder. Og når jeg satt da som prosjektleder for NTNU sin MOOC-satsning, vil jeg på en måte kalle det, så bestemte meg for at hvorfor ikke måtte lage en MOOC ut av denne her doktoravhandlingen, og på en måte tilgjengeliggjøre kunnskapen på en annen måte. Og det ble det. Så snakket jeg litt om utfordringen. Det er at det å på en måte skrive en vitenskapelig avhandling kontra egentlig det å lage et nettkurs, det er på en måte to ulike sjangre. Og en problemstilling som jeg har møtt når jeg har jobbet som prosjektleder og snakket med veldig mange undervisere og administrativt ansatte som har lyst til å lage nettkurs, så er det alltid en eller annen form for ombrekking. Fordi du kommer alltid til forhandlingsbordet, holdt jeg på å si, med en måte hvordan du på en måte organiserer undervisningen din, eller at du gjerne kanskje har skrevet en lærebok, og så må du putte dette her inn i et helt nytt format.
Og veldig sånn enkelt forklart så kan man tenke seg det at som foreleser så prater man, som forsker så skriver man en tekst, og det er ofte gjerne en sånn akademisk måte, linjær fortelling, og hele den tankegodset der må brytes opp på en eller annen vis, og så må du sette det inn i en helt ny kognitiv øvelse. Og den er ikke alltid like lett å mestre. Så ideen det med å lage denne her mokken begynte helt tilbake igjen i 2017, tror det var. Og den har hatt sin første run, som det heter, på FutureLearn, som er en av de fem store mokkeleverandørene. Og kurset heter da Digital Transformation in the Classroom. På nåværende tidspunkt så har NTNU ca. 5 kurs som ligger ute på FutureLearn, og Digital Transformation er en av disse mokkene. Og så hvis jeg skal drive litt sånn selvskryt, så traff jeg veldig rett på en av disse aggregatorene som anbefaler mokker, så den var reita som en av de mest populære, eller en av de 100 mest populære online courses da i 2019. Men det er denne her, og hvordan ser da på en måte mokken ut? Dette er avhandlingen. Her går vi gjennom Olkowski sitt teoretiske begrepsapparat, og han er på en måte tett pakket med tekst. Og selve forskningsarbeidet tar for seg da å beskrive hvordan er det en lærer tar i bruk ulike digitale teknologier, altså i disse tilfellene sosiale medier, og på en måte planlegger praksisen, og hva er det som skjer når du har en plan for hvordan du skal jobbe digitalt, og hva er det som skjer når du setter det ut i livet. Og sånn ser kurset ut. Selve kurset er delt opp i 3 ulike moduler. I sånn FutureLearn-terminologi så snakker man da om weeks. Og når man da på en måte deler opp dette her, så må man skape mye betingelse for det som heter da selvinstruert læring. Og det første kurset, hvis vi bare sånn tematisk sett går inn på hver av de ulike delene, tar den første uken for seg digitalisering, og så må du på en måte hekte det da opp mot en form forståelse, så vi går gjennom organisasjonsforskningske teoretiske perspektiver på teknologi, sosial nettverksteori og så videre, og man forsøker å putte det inn i en sånn forskningskontekst. Mens uken nummer 2 og 3 er veldig på hvordan er det du på en måte planlegger kurset, og hva er det som skjer når du på en måte da setter det ut i livet. Og som dere ser på den videoen her, så er det at når man da avhandlingen ligger ut på nettet, så du kan jo egentlig måtte bruke det som du vil, men jeg tviler på i de fleste tilfeller at noen lærere vil på en måte gå gjennom den tettpakka teksten og ta til seg dette her, så hvorfor ikke på en måte lage et kurs og på en måte distribuere kunnskapen på en annen måte. Og det vil jo si da at hvis du bruker MOOC-formatet til å brekke om forskning til et nettundervisningsopplegg, så blir du på en måte konfrontert med et helt annet begrepsapparat. Du må begynne å snakke om det som da heter læringsdesign. Og for de som ikke er kjent med MOOC-format, så har læringsdesign kommet veldig opp mye på dagsordenen. Og man har begynt å snakke om ulike former for måter å designe MOOC-er eller nettkurs. Først ute har det vært CMOOC, det er jo det som startet med Simmons, og så XMOOC er vel, hva skal du kalle det, på en måte det tradisjonelle formatet som de fleste MOOC-leverandører organiserer sine nettkurs etter, som vil si at du tar veldig mye forelesning og undervisningsformen da ut i en ramme, og så har man da på en måte funksjonaliteter.
Og den mokken som jeg da lagde, som var da basert på min doktorgradsavhandling, så må, er min utfordring at jeg må få kursdeltakerne til å bli involvert i den forskningen som jeg har produsert. Og hva gjør jeg? Fordi at mokken i seg selv er basert på selvinstruert læring. Og det vil si det at jeg ikke er noe modererer kurset i det hele tatt. Og man så jo blant annet basert på den videoen som jeg lagde, at det er ganske lange diskusjonstråder. Og det var vel ca. 500 stykker da, som meldte på seg den første gangen jeg ikke piloterte dette her. Men når du da på en måte lager denne her mokken og har et undervisningsdesign eller en måte som du tradisjonelt har formidlet din kunnskap på, altså om det er enten vitenskapelig artikkel eller lærebok eller noe annet, så må du på en måte putte det, så må du begynne å jobbe med aktive designprinsipper på et eller annet vis for å få til en form for aktiv læring. Og den første øvelsen, altså det fire sånne designprinsipper som du må følge da, for å gjøre denne ombrekkingen, enten om du kommer fra en forelesnings- og campusverden, eller om du da jobber etter en lærebok eller vitenskap eller en forskningssjanger, da, hvis vi skal kalle det det. Og det er jo gjerne at du må først tilpasse deg til et rammeverk som er integrert i den MOOC-plattformen eller online-kurset som du velger å bruke. Og så har mitt kurs da brukt et element som jeg har kalt Recursive Query Theory Action Reflection Model. Veldig fancy-pensy ord, og som jeg skal komme tilbake igjen til. Og så har vi da bruk av video og det jeg kaller da trigger for læring. Så den første utfordringen du får da, er gjerne at du blir møtt med denne her enkle templaten, som vil si det at hvis du skal lage et kurs på FutureLearn, som jeg gjorde i mitt tilfelle, så får jeg et Excel-ark som beskriver omtrent hver eneste side i plattformen, hvor jeg da blir tvunget til å på en måte tenke gjennom læringsmålene mot veldig mange ulike dimensjoner. Jeg må tenke gjennom hva er læringsmålene for en modul, eller som da de kaller week, eller en ukesarbeid. Du må definere læringsmålene for hva som skal være innen det de kaller subsection, som er på en måte subdeler. Og for hvert steg, som egentlig i praksis da, vil en si en side. Og man sier da at for en MOOC så lager du cirka sted mellom 15-20 sider for et ukesverk, altså en week, en modul. Og for hver av de så må du tenke gjennom hva er det som kommer nå. Og det er mye planlegging, mye tenking for å på en måte få til den her aktive læringen som da involverer kursdeltakeren. Så den må man da, og når man da kommer med en forelesningstradisjon i ryggen, eller man har vant med å skrive vitenskapelige artikler, så må man på en måte bryte opp den her og putte den her inn i dette nye rammeverket. En annen, det som er veldig gjengangende kurset mitt er det jeg kaller en Recursive Query Theory Action Reflection Model, en fancy-pensy titel som jeg er veldig glad i å finne opp da. Men ganske enkelt så vil jeg si det at når man designer kurset sitt, så bør man alltid gjerne ha en sånn tresteg som rullerer gjennom hele kurset. I den første delen så er det gjerne det at når du på en måte introduserer et teoretisk konsept av et eller annet art, så må det ha alltid på en måte en påfølgende læringsaktivitet som skal på en måte anvende den teoretiske begrepet som man kanskje har blitt introdusert, og i tillegg så skal man da ha en refleksjonsdel da, som prøver å på en måte
bygge opp en forståelse for det teoretiske og den arbeidsoppgaven som man har gjort. Og grunnen til at jeg har introdusert denne tredelingen her, går mye på et eksperiment, eller ikke et eksperiment, men et forsøk som de gjorde ut i Microsoft for noen år siden, som viste det at når du har veldig mye å gjøre i et kurs, så går gjennomføringsgraden høyere opp. Så man bør alltid ha en sånn viss fordeling da, at innenfor den tredelingen da, av noe som et passivt læringsaktivitet kontra egentlig det som da blir det aktive, så bør fordelingen da være at du har mange oppgaver å gjøre. Og det vil si i praksis enten quizzer eller refleksjonsspørsmål eller alle andre typer funksjonaliteter eller oppgaver som, eller type digitale verktøy som du kan embedde som skaper en eller annen form for aktivitet. Det viktigste er at du har noe å gjøre. Men den her er veldig integrert i det læringsdesignet som min doktorgradsavhandling da, eller det som kurset mitt er basert på. Det andre handler litt om hvordan var det vi på en måte brukte videoer. Og det er jo Andreas Skille, jeg må jo understreke, han har laget veldig gode videoer som jobber ved Multimediesenteret, NTNU, som har lagd alle videoene, er det vel. Og videoproduksjonen i selve kurset har på en måte vært delt inn i, på en måte, i to ulike nivåer. Det er en del talking heads-videoer hvor jeg står og snakker inn i kamera. Absolutt alle videoene som da har blitt lagd er skripta. Så vi har jobbet etter en sånn type treatment-tankegang som vil si det at i et treatment så skriver man et lite manus for hva er det som skal skje. Og i tillegg så er da dialogene også skripta for hva jeg skal si. Så det er cirka rundt en 20-talls video med hvor du ser meg, hvor du på en måte skaper den der holdt på å si, digitale tilstedeværelsen av kursinstruktøren. Og hver av de må på en måte tilpasses inn i det overordnede læringsdesignet. Så videoene er ikke der i et vakuum, de er alltid satt i en kontekst og spiller. Og hovedkarakteren som vi møter da i kurset er Inger Langseth, som er da informanten, og som avhandlinger er det, eller som klasseromsforskning som vi gjorde er basert på, er fulgt av hennes praksis. Og hun er også inne i selve kurset, og vi har gjort et stort dybdeintervju med hun. Hvor vi forsøker å på en måte skape den her ideen da, om at hvis du har reelle erfaringer fra klasserommet, så vil det på en måte skape en form for autentisitet og skape identifisering da, med læringsmaterialet. Og måten vi da brukte videoene på her var at vi gjorde dybdeintervju på ca. fire timer var det vel. Og de blir redigert ned til et sted mellom 2 til 4 minutter. Og hver av videoene har alltid på en måte tre poeng som de skal på en måte understreke. Da. Og vi har brukt videoene som oftest som en trigger da, til å på en måte igangsette læring. Da. Så tanken er, kursdeltakerne ser en video, og så er det et påfølgende spørsmål, og så settes det i gang da en tråd da i diskusjonsforumet. Det fjerde designprinsippet for å på en måte brekke om denne her avhandlinga, eller denne her mursteinen da, til et nettkurs, er å bruke det som heter Prompts for Learning Activities. Og FutureLearn har egentlig begrenset med funksjonaliteter. Det er stort sett basert på en sånn sosial ideen er å få til bygge opp praksisfellesskaper som er på en måte drevet av en god samtale som skaper engasjement, altså det vil si sosiokulturell læring. Og de to funksjonalitetene som brukes er enten å på en måte stille spørsmål som du må komme på,
å lage. Og i tillegg så har man her brukt en del quizzer, fordi og disse quizene er egentlig mer for validering av kunnskap. Som vil si det at i den første delen av kurset, hvor man da skal forsøke å strukturere begrepet digitalisering, så går man igjennom en del organisasjonsforskning, man går en del igjennom en sosial nettverksteori og så videre. Og så når man da har enten sett en video eller lest en forenklet tekst som jeg har lagd, så skal kursdeltakeren da må jo bare sjekke at man kan det, at man forstår det, og da har man lagd enkle spørsmål i forhold til det. Så dette er egentlig en publikasjon som er til review i noe som heter The European Journal of Open Business in E-Learning. Og hele motivasjonen for å lage den MOOC-en har da vært basert på å på en måte spre ut forskningen min på en annen måte gjennom å lage en MOOC og på en måte skape involvering gjennom en kunnskap som vi da produserer en utpå en helt annen måte. Og da tror jeg vi skal ha noen minutter igjen til spørsmål, og da håper jeg at dette made sense. Ja, supert. Da ser jeg det har kommet inn ett spørsmål om hvordan du reklamerte for MOOC-en din, og om du har tips til hvordan man kan få folk til å melde seg på. Jeg gjorde ikke noe særlig arbeid med å reklamere for dette. Det var noe FutureLearn gjorde. Så veldig mye av utviklingsarbeidet som jeg har gjort som en del av postdoc-prosjektet mitt, har jo vært noe sånn under radaren. Så det eneste som mye av, altså FutureLearn er jo en stor plattform som enhver NTNU-ansatt kan lage MOOC, eller kan lage MOOC-kurs på. Og de har et stort apparat som står for markedsføringen, og det er veldig systematisk og veldig organisert i den forstand at du lager deg en prosjektplan, og så har du da en tidfestet tid for når du på en måte planlegger at kurset de skal gå ut, og så er det da FutureLearn som står for spredningen av eller markedsføringen, så det er et helt apparat, så det er veldig bra. Den andre måten for å på en måte bygge opp bevissthet her i Norge var at jeg spredde litt om kurset på noen Facebook-grupper som jeg er medlem av. Det var egentlig det jeg gjorde. Bare en respons fra hun som stilte spørsmålet, som du svarte på, at kult at MOOC brukes for å formidle andre bruker, for eksempel Twitter. Ja, altså, skal vi se, en problemstilling som vi har fått, og som sannsynligvis er kanskje, hvordan skal jeg si det, en trend innen EU, er blant annet at EU-kommisjonen er veldig glad i MOOC. Og har fått øynene opp for dette her, og har gjort mye arbeid på å definere digital kompetanse og sette opp ulike konsorter, rammeverk og så videre. Og de oppdager også at man kan faktisk skrive inn krav om at man videreformidler forskning kun utover vitenskapelige publikasjoner. Og det har blant annet gitt meg engasjement i EU-prosjekt. Og man skal ikke se bort ifra at med årene så kan MOOC-er bli, ikke standard, ikke noe krav ennå, men jeg skal ikke forundre meg om at det kan dukke opp i utlysningsteksten for de som nå har planer om å søke på EU-midler, at man ser for seg at man lager MOOC-er ut av EU-prosjekt. Konklusjonsmessig så vil jo jeg si da at hovedutfordringen med å lage en høykvalitets MOOC på FutureLearn er at det er en ganske krevende øvelse. Jeg tror jeg brukte nærmere 2,5 år på å følge disse designprinsippene med å bryte om den forskningssjangeren til et interaktivt læreverk, hvis du skal på en måte bruke det ordet der.
Man kan sikkert gjøre det fortere, men i og med at det ikke på en måte var pløyd opp noen mark, og jeg kunne ha sett at noen har gjort dette her tilsvarende, så famler man veldig mye i blinde da, for hvordan. Men det viktigste er jo da å tenke seg at når man skal lage en MOOC, så er det ikke bare å reprodusere for forelesningslogikken eller den akademiske måten å skrive og putte det ut på. Du må skape betingelser for aktiv læring og læringsdesign og jobbe mer systematisk med det for å få til aktiv læring er noe vi da trenger å jobbe med videre da.